Hei sann! Jeg står her med to vifter fra Miyako. Den lille her er Miyako-fan 360. Den store er Miyako-fan 1056. Disse tallene sier noe om hvor mye luft vifta flytter. Den lille flytter 360 kubikkmeter luft per time. Den store flytter 1056 kubikkmeter luft per time. Sånn cirka er altså den store tre ganger så stor som den lille. De ligner veldig på hverandre. De har et veldig elegant design. De har noen funksjoner. Den lille flytter seg frem og tilbake. Som dere ser, svinger frem og tilbake her, høyre og venstre. Hvis du vil endre luftstrømmen i høyderetning, så kan du gjøre sånn. Her finnes det forskjellige step som du kan justere denne i manuelt. Høyre og venstre, det gjør den altså selv. Den store, den gjør det automatisk. Den går både høyre og venstre, men også opp og ned. Og hvis du setter på de to funksjonene samtidig, så vil vifta flytte frem og tilbake, opp og ned, og den vil sirkulere lufta i alle mulige retninger i rommet. Det gir en veldig behagelig og naturlig luftstrøm rundt omkring i rommet. Begge to har forskjellige viftehastigheter. Den store har i tillegg en funksjon hvor du kan få vifta til å justere viftehastigheten selv i henhold til temperaturen. Det vil si, hvis temperaturen stiger, så stiger også viftehastigheten. Hvis temperaturen faller, så faller viftehastigheten. Den store har også en fjernkontroll. Den er festet med magnet på midten her. Så vet du alltid hvor du har den. To veldig elegante vifter. Ligner veldig på hverandre, men som dere ser, en vesentlig størrelsesforskjell. Miyako 5 360, Miyako 5 1056. Her har dere dem begge to.